Gustav Wikheim 2-0 over AaB, det må vel være ganske tilfredsstillende. Ja, det var helt nydelig. Jeg synes vi slår godt tilbake etter nederlaget forrige serierunde, og jeg synes vi kjemper og fortjener poengen i dag. Hva blir det for en type kamp du sier i kjemper? Det er måske sigende for kampen. Ja, nei, det blir litt mye frem og tilbake. Vi kan ta litt mer styring over kampen til tider og være litt mer tålmodige med ballen, men noen kamper blir sånn, og vi må være forberedt på alt, så vi er fornøyde nå. Og en kamp hvor Patrick Bankov scorer til 1-0 på oplægget dig, hvor du scorer et rigtig flot mål til allersidst også. Vil du prøve lige at fortælle det sidste mål? Fortæl lidt om det. Ja, jeg får ballen, og så merker jeg at det er folk rundt mig, så jeg prøver bare å komme meg fri, og så kommer jeg meg fri, så er jeg plutselig veldig nær målet. Så ser jeg at jeg får den åpningen jeg trenger, så da prøver jeg bare, og så går den inn, så det var godt. Var det en av de bedre mål du har skåret? Ja, det er helt klart et av de bedre målene jeg har skåret, men ja, jeg hadde noen bra mål i Norge også, så det er vel kanskje topp 3-4, kanskje. Ved opplegget til 1-0-scoringen, er du bevisst om at det er Patrick Banker ligger der inne, eller slår du den bare inn foran? Nei, jeg ser at det er han, jeg ser at han kommer der. Men at han gjør det på den måten, det var overraskende og veldig godt.